Hei folkens, jeg er Morten Bjetile, og jeg er nemlig i hjembyen min nå. Jeg har ikke vært her på 3 år, så jeg flyttet ifra Vadsø. Vadsø er i Finnmark, og jeg flyttet ifra Finnmark, som er på toppen av landet, til Vest-Agder, som er bokstavlig talt helt på bunnen av landet. Og nå er jeg her. Jeg har vært her i 10-11 dager nå, og opplevelsen min her har vært ganske så fin. Vadsø er jo i Finnmark, og Finnmark er jo på toppen av landet. Og vi flyttet jo til Vennesla, som er i Vest-Agder. Vest-Agder er jo bokstavlig talt på den andre siden av landet da. Og nå som jeg er her i Vadsø, så har jeg gått tilbake til min... Jeg kan ikke si gode gamle vann da. Det kan jo ha noe med at det er juleferie. Mens de siste 6 månedene så har jeg stått opp klokka 5:30. Mens jeg har vært her, så har jeg stått opp mellom klokka 11:30. Samtidig som det, så har jeg fått ganske så mye mindre søvn også. Så selv om jeg hadde sovet mye mindre, samtidig som jeg hadde stått opp mye senere, så har jeg også trent mye mindre. Men sånn, jeg har egentlig ikke noe valg enn å trene mindre, siden jeg ikke har noe treningskort her, og at jeg har lyst til å skvise ut all tida mens jeg er her. Jeg har egentlig bare lyst til å være så sosial som jeg bare kan. Julian, har du savnet meg? Nei! Hva? Jo da. Ja! Faen med kompiser, faen mye tida jeg faktisk er her, siden jeg har ikke vært her, sett fjesene til denne folkene på 3 år. Mens den... Uvana er bare småsaker i forhold til det jeg ikke har gjort. Så mens jeg har vært her, så har jeg ikke lastet opp den daglige vloggen min. Merk, jeg sa lastet opp. Det betyr at jeg faktisk har vlogget. Jeg har ikke vlogget hver dag da, men sånn, jeg har vlogget ganske så ofte. Og jeg har ikke bare redigert meg med å lage min rettjubel og lastet opp. Og grunnen til det er bare på grunn av at jeg har lyst til å skvise ut alt via nyte tida mi her og ja, slappe av. Være en liten kid igjen. Så det her bringer meg til grunnen til at jeg har laget denne videoen da. Så i dag tidligere tok jeg og spiste frokosten min som vanlig, samtidig som jeg så på litt YouTube. Jeg så faktisk på Maren Heimdal. Og hun hadde en sånn her 10 mål for 2019 video. Og det fikk meg til å tenke på hvilken dato det var i dag. Da tok jeg og så hvilken dato det var, og det var nemlig den 30.12.2018. Nemlig en dag til 2019. Så det fikk meg til å ha lyst til å utfordre meg selv og lage denne videoen da, selv om oddsene står imot meg. Det er ikke noe nordlys her, så jeg skulle bare gi dere det nest beste. Og det nest beste er bare denne fine himmelen, siden det ikke er noe nordlys. Det er faktisk ikke kaldt nok til at det kan være nordlys. Så ja. Se på den, den er jo helt nydelig. Sånn at jeg ikke har mikrofonen her, så jeg kommer bare til å ta og gjøre det på at jeg ikke har mikrofon. Og så da kommer jeg også... Ja, selv om dette lyset ikke er det beste da, og at det er jæklig mørkt ute, så kommer jeg til å gjøre mitt beste med å lage denne videoen for en dag og legge den ut neste dag, som er nyttårsaften. Ja, dette bringer meg jo til målet mitt for 2019 da. Og det er helt forferdelig på grunn av at jeg har faktisk ikke tatt og lagd eller tenkt på et mål til meg selv da for 2019, og ja. Det er forferdelig siden uten et mål kan man ikke score. Men sånn, selv om jeg ikke har noe mål, så har jeg lyst til å bare gi dere en tips med å ta og si hva de fleste gjør feil ved å sette mål. Så før nyttårsaften, da setter de fleste høye mål for seg selv. Og høye mål, det er jo bra det. Men sånn, man burde ha høye mål med mange sånne små mål for å bygge opp til det høye målet da. Sånn, innen den måneden da skal jeg oppnå det her, sånn, før jeg meg nærmere til å oppnå det her neste måned, sånn, før jeg meg nærmere til å oppnå det om 6 måneder. Og ja, videre. Og så oppnå det store målet da. For å oppnå et stort mål må du ha mange små mål. Bare ha en liten plan, det er det jeg prøver på å si. Så det jeg vil si med denne videoen er egentlig bare å ta og sette høye mål på deg selv som passer deg. Og da må du ha mange små mål, mange små trinn for å gå opp til det store målet ditt da. Og nå skal jeg si en setning som du burde ta og tenke litt på. Hver en av de spesielle som faktisk oppfyller målene sine.
Let me show you something.